slemende forferdelig. Hæ? Kuene vel? Åja, nei takk. Jeg heter forresten Ingrid. Ja, jeg er Ida. Jeg har aldri sett deg her før. Nei, da, jeg er bare på besøk. Det er noen snart som kommer for å vise meg rundt. Jeg kan gjøre det. Kom igjen! Beklager, det tok lengre tid enn jeg trodde. Vi kan begynne her nede. Spar deg, jeg har vist henne alt. Ja, du har vel det, du. Egentlig vet hun mer om hva som foregår her enn hva jeg gjør. Det er en ting jeg lurer på. Hva med virus? Sykdommer, mener du? Nei, nei, datavirus drar jo datamaskiner overalt her. Ja, jo, hvis så galt skulle skje, så gjelder det jo å begrense skaden. Derfor har vi noe som heter brandmurer, det vil si en slags hindring som jo hindrer virus i å spre seg fra maskin til maskin. Men noen steder så er dataene så viktige at maskinen ikke er tilkoblet andre maskiner. Eller for eksempel internett. Ok? Kom igjen. Vi har en avtale med en kald fisk. Ha det. Ha det. Her blir altså flymaten tilberedt og pakket. Akkurat nå er det mat som lages som skal serveres på et fly med passasjerer til syden. Ja, der er selvfølgelig ikke bare mat til passasjer, men også til besetning. Ja, men hva hvis noe er gærent da? Galt. Gærent. Hva i all verden skulle gå galt her? Vi har det ypperste av alle råvarer som jeg personlig har inspisert. Og her har jeg den fulle kontroll. Ja, men jeg mener hvis det kommer et datavirus inn i anlegget deres. Datavirus? I anlegget? Da kan du ta med deg det dataviruset, og jeg skal personlig... Datavirus. Mange tror mye av fremtidens fiskeoppdrett vil foregå i kummer på land, i stedet for i sjøen som nå. På den måten så får man kontroll med sykdommer og alger og den slags. Hva var det du mente når du sa at jeg skulle få møte en kald fisk? Jo, det er også et prosjekt vi har på gang. I korthet så går det ut på at man kjøler ned fisken like før man slakter den, i stedet for etterpå. På den måten får man et mye bedre produkt, et mye mer holdbart produkt. Og det er en stor fordel når man skal eksportere fisk til utlandet. I disse dager går forresten et parti laks som er slaktet på den måten til en stor matfestival i Kina. Matfestival? I Kina? Mat. F. H. I. Unnskyld, jeg må bare ta en telefon, ja. Ja, vær så god. Her har du litt niste. Og den er garantert datafri. Uten virus. Takk for hjelpa. Takk. Ha det bra. Ha det bra. Det er da trenger. Matfestival? Kina? Nettravnen er Nora. Nora? Det er Kato. Et øyeblikk, Kato. Jeg får en annen telefon her. Nettravnen, det er Nora. Ja, hei, det er Ida. Jeg ringer fra Ås. Jeg vil bare si at jeg har funnet løsningen. Snart tilbake. Hallo? Ida? Hallo? Åh, sur nå. Hallo, Kato?
Jeg har løsningen, Nora. Jeg forklarer når jeg kommer hjem. Kato, vent! Sorry, Nora. Det var du som hadde rett. Kato, vent! Det var jo du som hadde rett. Kontakt, ja. Hva var klokka der borte? Cirka 5. Men kanskje han er utenfor rekkevidde? Sender den en mail i stedet. Hvis dataviruset har noe med eksport av fisk til Kina å gjøre, er det ikke stort Magnus kan foreta seg? Hva med Lyngåsa? Ja, han skulle jo være med den der handelsdelegasjonen til Kina. Det kan jo hende han kan gjøre noe. Ja, at jeg ikke tenkte på det. Ok. Takk skal du ha. Har vi fått noen i ambassaden til å sjekke det opp? May I help you, sir? Well, I sincerely hope so. For some reason or other, you seem to be holding back a shipment of Norwegian salmon. Now let me make one thing perfectly clear. If I don't get the salmon... One moment, sir. Oh, herregud. May I have you, sir? Men er det ikke... Magnus, jo. Ja, Magnus var det jeg så først. God dag, Lingås. God dag, så hyggelig å se deg her. Verden er sannelig ikke stor. Nei, du, oi, jeg må stikke, men hyggelig å se deg. Ha det. Kina-korrespondenten her. Her, i Kina. Pussy. Jeg snakket akkurat med han. Han sa ingenting om dette til meg. Ja, ok. Vi skal til ambassaden i morgen likevel. Mutteren har mistet passet, skjønner du? Ja, ok. Ha det. Thank you.
I've lost my passport and I hope you can help me. Come in, please. Yes, thanks. Og det kan ikke engang forklare årsaken til at jeg held tilbake laksen. Jeg blir bare møtt av en mur av taushet. Smilende, høflig taushet. Ja, jeg skal se hva vi kan gjøre. Det her pokker så viktig for oss. Vi har satsa store penger på dette arrangementet. Ja, jeg skjønner. Jeg tar kontakt straks, jeg vet noe. Hei. Det gjelder det som dere snakket om I sted. Jeg tror jeg har noen opplysninger. Jaså. Jo, det begynte for noen måneder siden med et datavirus. Og da jeg hørte at dere hadde et eller annet problem med laks, så tenkte jeg, ja, kanskje dataviruset har noe med det å gjøre. Ja, du, morgenmøtet begynner jo nå, så du får være med bort og høre hva de andre sier. God morgen. Hei. Hei. La oss se nærmere på dagens saker. Jaså, har vi fått en ny ambassaderåd? Ja, dette Magnus Vemork. Han har opplysning om en sak som nylig har dukket opp, og som jeg da vil komme tilbake til etter hvert. Ok. Berit? Skjer det noe på kulturfronten? Ja da, det gjelder den Vigelandsutstillingen her I Kina neste år. Jeg skal I et møte I kulturministeriet I dag for å bestemme de endelige datoene. Har du like gode nyheter, Helge? Vel, husker dere det vannrenseanlegget som ble åpnet I april I fjor I Mudanjiang? Det ble bygd med norsk renseteknologi, og nå Ministry of Finance veldig interessert I å prøve å gjennomføre flere slike prosjekter nå I Kina. Så jeg vil nå følge opp den saken I løpet av dagen. Ja, det kan bli interessante saker. Så har vi Svein. Det vel ikke nødvendig å spørre hva du og Snorre blir opptatt av I dag? Nei, det selvfølgelig de norske arrangementene I forbindelse med matfestivalen og I forbindelse med handelsseminaret. Det meste ser nå ut til å være på plass. Nei, ikke alt dessverre. Jeg hadde nettopp besøk av en fortvilt lakseprodusent. Han har laksen sin I et transittlager på flyplassen, og av en eller annen grunn så blir det holdt tilbake. Hva det du sier? Da kan hele kveldens arrangement gå I vasken. Det jo mulig at selveste landbruksministeren kommer. Det her Magnus kommer inn. Husker dere det dataviruset som har vært omtalt I pressen hjemme? Magnus og vennene hans, de lager en nettavis. De har da funnet tegn som tyder på at dataviruset vil slå til nettopp mot norsk lakseksport til Kina. Hvis dataviruset har gjort at det feil I eksportpapirene, for eksempel med hensyn til veterinærattesten, så skjønner jeg godt at jeg har problemer med å få ut laksen. Ok. La oss ikke kaste bort tiden, Snorre. Se om du kan finne ut hvorfor laksen holdes tilbake. Og Svein, finn en praktisk løsning. Kan jeg få bli med? Det godt stå for nettavisa. Ok. Jeg plukker opp på hotellet ditt om... Ja, om en time. Jeg må bare ta noen telefoner først. Ok. Hopp inn, Magnus. Magnus, this is Yang. The best driver in Beijing. Hvor skal vi nå? Vi skal møte en som kanskje kan hjelpe oss. Men først det noe jeg må forklare deg. Du skjønner at ting fungerer helt annerledes I Kina enn I Norge. Ta for eksempel dette med laksen. Hvis det nå slik at eksportpapirene feilaktig utfylt på grunn av dataviruset, så nødt det ikke å komme og banke og I bord og rope og skrike, for da vil alt låse seg fullstendig. Jeg har en mistanke om at det akkurat det som har skjedd her. Thank you.
gjør vi da? Da må vi bruke guanxi. Hva? Jeg skal forsøke å forklare. I Kina er man ikke så direkte som vi er i Norge. Det kan derimot virke uhøflig på en kineser. I stedet er det viktig å kjenne noen, som kan gå god for at, hva skal jeg si, som kan gå god for at du har ærlige hensikter. Derfor er det utrolig viktig å opparbeide et kontaktnett hvis man skal få gjort noe i Kina. Og nå skal vi treffe en av mine kontakter. Med deg hva han sa? Ja, han sa at han hadde fikset et møte med en eller klokka 11:30. Ja, og den ene eller annen, det er slett ingen hvem som helst, skal jeg si det. Mørk! Ja, jeg skal akkurat til et møte om saken nå. Så jeg ringer deg når jeg vet noe. Hei da. Den kinesiske landbruksministeren har meldt sin ankomst, så vi må få den laksen frem i tide. Ja. Ja. Director General Liu, we appreciate very much that you could meet us at such a short notice. 非常感谢你能在这么短的时间内安排见我们。希望挪威贸易代表团的每一个成员在中国能够度过愉快的时光。He says he hopes the members of the Norwegian trade delegation will have a pleasant stay in China. Oh yes, they're all very satisfied. 是的，他们都非常满意。嗯。 And tonight, even your Minister of Agriculture will honor us with his presence. 今天晚上，你们的农业部长要亲自接见我们。啊。In this connection, there is a matter I need to discuss with you. A small problem has arisen. 这样的话，有一件事情需要商量一下，出了一点小问题。这就是希望你能帮我们的原因。所有这些都是由计算机病毒造成的吗？ And all this is caused by a computer virus? Hey,让我跟王处长谈一下。Det ser ut som det ordner seg. One of the export forms is not correctly filled in. If you get a new one from Norway and bring it to the airport, they will release the salmon. We appreciate your help, sir, and hope to be able to return this favor in the near future. And by the way, there's one more favor I need to ask you. See, this transportation of the fish from the airport to this exhibition is... 非常感谢您的帮助，希望不久的将来能对您有所回报。还有，请你再帮一个忙好吗？你看，从机场到展览中心这个交通问题。我看看我能做些什么。He'll see what he can do. Thank you very much, sir. 谢谢。再见。 Hva var det siste du spurte han om? Vent og se. Vent og se. Heisan, det er Snorre her. Du, det møtet gikk veldig bra. Vi
viser seg at det nok feil med eksportpapirene på grunn av dette dataviruset, og vi må se å få sendt nye over fra Norge. Ja, men problemet er at skal vi få laksen frem til arrangementet i tide, så må jeg nesten dra rett ut til flyplassen nå. Ja, vi må klare å få sendt en fax ut dit uten at den forsvinner i systemet. Et øyeblikk. Det et faxprogram. Du, jeg tror vi har en løsning her. Kan du sørge for at du sender faxen til 769-31279? Ja, det glemmer jeg. Takk skal du ha, Svein. Hei. Good afternoon. We're from the Norwegian Embassy and supposed to meet Mr. Wang, the head officer of the airport customs office. Okay, follow me, please. Ja, du får ha takk for hjelpen, Mørk. Du gjorde det du kunne, men jeg tror dessverre ikke at vi rekte. Ja, så ikke det. Så derfor du skal gjøre et forsøk. Så det var den siste tjenesten det var om. Hei, folkens. Se på dette. Vellykket eksportframstøt for norsk laks i Kina. Se hvem som står bak fiskeriministeren. Magnus! Wow!